Amen. Amen. Yes. Frank snakket litt om at vi i tidsbildet, så nærmer vi oss Jesu gjenkomst. Og vi ser det på tegnene. Og det viktigste tegnet som vi har på det, det jo det at Israel fikk landet sitt tilbake i 1948. Det hovedtegnet. Og så det mange andre tegn med jordskjelv, pest og med katastrofer rundt omkring. Og vi ser også hvordan menneskene egoistiske, og det vokser liksom til alt det som Bibelen snakker om i den siste tiden. Men da vil Herren at du og jeg, vi skal være en motpol til det som skjer i verden. Verden blir mørkere og mørkere, men i Guds forsamling så skal det egentlig skje at vi går fra herlighet og til herlighet, fra åpenbaring og til åpenbaring. For alt det som har med Guds ord å gjøre, og det for forståelsen av Guds ord, det har med åpenbaring å gjøre. Det er ikke noe som vi kan gruble oss til med vårt hode, men det har med åpenbaring som vi får her i vårt hjerte. Takk og lov og pris. Så den åndelige situasjonen i dette landet, må vi vel si, Vivian holder akkurat på å lese en bok nå, som er skrevet liksom fra forrige generasjon, om hvordan for eksempel livet på bygda var. Hun var omreisende lærer, hun som har skrevet den boka, og hvordan det var en gudsfrykt som lå til grunn, generelt. Men vi ser hvordan dette her blir visket ut med årene, og det er en smerte, akkurat som det var en smerte for Lot å leve i Sodoma. Han så hvordan det tok til, og hvordan det ble verre og verre, så er det også en smerte for oss å leve opp i denne verden, som vi ser egentlig forlater de grunnverdiene som lå til grunn tidligere, og så vil man gå sine egne veier. Og det er akkurat som Frank var inne på det også, med Israels folket. Det var jo Guds utvalgte folk, og de var under velsignelse så lenge de gjorde det som Gud hadde sagt. Men med en gang de gikk på egne veier, så gikk det ned. Og så ropte de til Gud igjen og omvendte seg, og så kom Gud igjen. Så det er sånn gjennom hele det gamle testamentet. Så det er åndelige prinsipper som ligger til grunn for dette her. Og så spørsmålet da, kan vi få gjort noe med dette her? Vi vet at da synden altså blir fullmoden, da kommer dommen. Det er liksom en avslutning på det hele. Det er at det blir en dom, akkurat som det ble i Sodoma og Gomorra. Da kom dommen, da de altså hadde innført likekjønnet omgang. Menn med menn og kvinner med kvinner. Det er en vederstyggelighet for Herren. Og da kommer dommen, og vi ser altså da vi innførte nå i dette landet her likekjønnet ekteskap for et par år siden, hvordan dette har tatt om seg, og hvordan det forvrenges alt det som er naturlig. Og vi som da står på Bibelens grunn, vi blir kalt mørke menn og mørke kvinner, og det er liksom ikke grenser for hva man ønsker å henge på oss, fordi at vi tror på det som Bibelen sier, som er det beste for menneskene, å leve innenfor gudgitte rammer, og ikke drive og eksperimentere med sånne ting som er helt abnorme, og som er helt ut av kurs. Vi vet at Jesus kommer tilbake, og vi vet også at Kristus sitt motbilde, antikrist, han vil jo da også komme på arenaen, det leser vi i Bibelen. Og det er ikke det at vi venter på antikrist, vi venter på Kristus, men vi skjønner også at det bygges opp til en one world order, altså en enhetsverden, hvor alt skal være stort og flott, alt skal styres, alt skal kunne kontrolleres, og det passer utmerket for antikrist, og han entrer banen, og har et system som han kan råde over. Og da vet vi jo at datateknologien for eksempel, det ligger jo til rette med at den kan overvåke deg hvor som helst. Så det er noe han kommer til å benytte seg av da han kommer på arenaen. Politikerne er opptatt av globalisme, som bygger opp til dette som vi snakker om, med at det skal være sterke sentrale enheter som skal ha full styring og kontroll. Så
Så dessverre så har de største partiene i Norge er jo bitt av dette her alle sammen, om det er Høyre eller Arbeiderpartiet, samme greia, globalisme, som har grepet om seg. Jeg tenker også på å stille et spørsmål, er kongehuset vårt et signal på den åndelige situasjonen i landet vårt? Nå har vi altså fått inn en trollmann i kongehuset, og en heks, som har drivet og praktisert i mange år, og det har sin, jeg tror det gjenspeiler noe som ligger i nasjonen, selv innen kongehuset så står det fram sånne ekstreme ting. Og kongen har jo bekjent seg til den kristne tro, men det er jo viktig da at han må være fast i fisken og holde orden i huset sitt. Han kan ikke slippe til alle mulige åndelige krefter. Det vil ikke gi velsignelse for land og folk, ikke i det hele tatt. Vi har fått noe som kan betegnes som et klimahysteri, har vi ikke fått det? Altså det er dette med klima har overtatt oppmerksomheten og fokuset, og det er typisk djevelen, da han vil ha blikket fra dette med frelsen, og at mennesket trenger å bli frelst, så setter han i gang en motild. Da får han etablert mennesker på klimahysteriet, på det overdrevne med naturvern og så videre og så videre. Og da har jeg lyst til å lese et vers ifra, nå driver vi bare og varmer opp litt grann, dere. I salme 107 og fra vers, for vi liker å ha forankring i Bibelen på det vi snakker om. I vers 34, 107-34, så står det det. Fruktbar jord ble til saltland på grunn av deres ondskap som bodde der. Altså, et intellektuelt styrt menneske, han vil si at det der er bare noe tull. Men vi som har Guds ånd, og som tror på Guds ord, vi ser altså at det er menneskenes adferd som avgjør om det går godt med et land eller ikke. Så fruktbar jord ble til saltland på grunn av den synd og den elendighet som var i landet. Den gangen, og det er det samme prinsippet som gjelder, for Gud har ikke forandret seg, han er den samme han. Og det gjelder, som jeg sa, å få fokuset vekk fra det virkelige. Fordi at det som er saken, det er jo at mennesket bærer på en indre forurensing som kom inn ved syndefallet. Og den må renses. Og vi vet at Israels folket, de ofra blod av bukker og kalven, har vi akkurat hatt et minnemåltid om Jesu Kristi legeme, som ble offret en gang for alle mennesker. Og det er bare hans blod som kan rense. Dette blodet fra bukker og kalver, det kunne dekke over fra et år til et annet, men Jesu Kristi blod, det renser fra all synd. For det var lyteløst. Det var bare Jesus som hadde dette blodet. Og han ble heller ikke da befruktet på vanlig vis, for det at det var den hellige ånd, og vi feirer jul, og vi leser at det var den hellige ånd som kommer over Maria og befruktet henne. Så det var ikke noe vanlig fødsel. Og dermed så ble hun bærer av noe som var hellig, noe som var rent, som ikke hadde synd i seg, og det var Jesus Kristus. Han syndet ikke, derfor kunne han bli den stedfortrederen som du og jeg trengte for å sone, ja, forsone oss med Gud. Amen. Så dette var jo nøye uttenkt fra Guds side. Han kjente jo til fallet, Adam og Eva, og visste hvordan menneskehjertet da ble forurenset, men så kom han altså da med forsoningen, som er det ypperste som Gud kunne komme med til en fallen menneskeslekt. Takk og lov. Takk og lov og pris. Ja, og så vet vi det at vi har en bok som heter Åpenbaringsboken. Og som jeg var inne på, så alt med Guds ord og forståelsen av Guds ord, det har altså med åpenbaring å gjøre. Det må åpenbares, og det skjer ved Herrens ånd. Takk for lov og pris.
Og da har vi for eksempel, han sier for eksempel noe til menigheten i Efesus. Og så han sier dette, han som holder de syv stjerner i sin høyre hånd, han som går midt imellom de syv lysestaker av gull, jeg vet om dine gjerninger, og ditt arbeid og din utholdenhet, og at du ikke kan tåle de onde. Du har prøvd dem som kaller seg selv apostler og ikke er det, og du har funnet at de er løgnere. Du har tålmodighet, du har hatt mye å bære for mitt navns skyld, og du har ikke gått trett. Dette er jo ganske gode karakteristikker, vil jeg si, av en menighet. Men så kommer det her i det fjerde verset. Men jeg har imot deg at du har forlatt din første kjærlighet. Kom derfor i hu hva du har falt fra. Omvend deg og gjør de første gjerninger. Men hvis ikke, så kommer jeg brått over deg, og jeg vil flytte din lysestake bort fra sitt sted. Og hvis du ikke omvender deg. Men du har dette. Du hater Nikolaitenes gjerninger, som jeg også hater. Den som har ørene hører hva ånden sier til menighetene. Den som seier, han vil jeg gi og ete av livets tre, som er i Guds paradis. Altså, da Gud grep inn med frelsen, så ser han det slik at vi er ikke frelst før vi er hjemme i himmelen. Altså, av nåde er vi frelst ved tro. Dette er ikke oss selv, men det er en Guds gave, står i Efeserbrevet 2,8. Og det er ikke av gjerningen for at ingen skal kunne rose seg. Så det er klart at alle sammen stiller vi helt likt for å komme inn i Guds rike. Det er ingen som kan slå seg på brøst og si at jeg har fått det til. Nei, det var han som fikk det til. Og vi får lov til å ta imot hans nåde, da vi erkjenner dette faktiske forholdet, at det er bare Jesus, han alene, som kan frelse. Ingenting annet kan frelse. Det står i Apostlenes gjerninger, kapittel 4, bare for å ta med oss det da, sånn at vi virkelig bare slår det fast, det står i boka, da tror vi det. Vers 12. Og det er ikke frelse i noen annen, for det finnes ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved. Dette her var jo faktisk Peter som sto fram og bekjente de faktiske forholdene om Herren og hvordan alltingen var. Og det var som et resultat av at det var en lam mann på 40 år som hadde blitt helbredet ved den fagre tempelporten. De gikk forbi der. Og så plutselig så kommer Guds kraft over brødrene, og så hopper og danser han på fengselsplassen. Og det er et bevis på at Gud har all makt i himmel og på jord. Han har all kraft. Og kraften kom over han, og det var et synbart bevis for alle som var til stede der. Og som takk for hjelpa, så ble det bura inne i fengselet. Så du skjønner, de kreftene som hater sannheten, de var der den gangen, og de er der i dag. Og derfor så kan ikke du og jeg regne med å bli klappet på skulderen. Vi kommer til å oppleve, vi har opplevd, og vi kommer til å oppleve forfølgelse, lidelse og trengsel. Hvorfor det? Jo, det står det at de som følger Jesus, og som vil leve sånn som han gjorde, de skal få forfølgelse, sier Timotheus. Paulus sier det til Timotheus. Så vær ikke forundret over dette som om det var noe merkelig som hendte dere, står i Peters brevet. Nei, men på samme måte som dere deler i lidelsen, så skal dere få del i herligheten også. Så du skjønner, Gud kan alltid balansere dette. Han vet at vi trenger til kraft og styrke. Men det går ofte gjennom daler av utfordringer, av vanskeligheter. Det er ingen slagen landevei. Vi er aldri lovt å bare sveve på en rosa sky på noen måte. Nei, sannheten, da man får fulgt Jesus, så kommer de til å forfølge oss. Det er bare spørsmål om hvor sterkt vi lever med Herren, hvor sterkt lyset vårt er, og om vi er salt i denne verden, eller om vi liksom ønsker å være akkurat sånn som verden har, og tute med de ulvene som er i verden. Men det er ikke det Herren vil. Han vil at vi skal bli frelst, takk og lov. Så inngangen har han sørget for på frelsen med sitt eget blod. Alle de som tar imot Jesus, dem gir han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. For med munnen bekjenner vi Jesus som Herre, og i vårt hjerte så tror vi at Gud oppreiser ham fra de døde. For med hjerte tror vi til rettferdighet, og med munnen bekjenner vi til frelse. Leser vi i Rombrevet 10, vers 9 og 10. Amen.
Så dette her nøye planlagt av Herren, og fienden har alltid hatt noen paralleller, og liksom lave noen religiøse seremonier, som menneskene tror at de kan bli frelst ved. Men det bare mennesker som tror det. Fra Guds side så det bare ett navn som gitt oss under himlen, ved hvilket vi kan bli frelst, det Jesu Kristi navn. Det navnet så skjelver i åndeverdenen, så disse realitetene, de så absolutte at demonene skjelver da vi begynner å snakke om Jesu Kristi navn. Amen. Så det skal vi vite, at vi har fått det sterkeste navnet å påkalle. Og jeg kan fortelle at da jeg hadde kommet til tro, så opplevde jeg noe veldig spesielt. Jeg hadde jo nesten ikke lest i Bibelen, for jeg kjente ikke til Bibelen, men jeg hadde tatt imot Jesus, og jeg hadde bekjent Jesus for et menneske dagen etterpå også. Og så fikk jeg den hellige ånd. Han døpte meg den hellige ånd og ild, takk og lov. Og da vet jeg hva den hellige ånd for noe. Det kraftige saker. Amen. Ja, amen. Så da det står om i åpenbaringsboken, akkurat dette en ting har jeg mottatt, du har forlatt din første kjærlighet, på tross av veldig mange fine ting som menigheten sto for, det et ord som i hvert fall taler veldig til meg, for jeg hadde et så kraftig møte med Guds kjærlighetskraft. Og da fikk jeg kallet mitt til å være hans vitne, og jeg kunne ikke gjøre noe annet enn at jeg greip fat i naboen dagen etterpå, på morgenen, og sa, du må se til å bli frelst. Så da var jeg i gang. Så jeg var i gang med en gang. Mens andre kanskje flasket opp i dette her, og sitter på benken og blir mer eller mindre fortalt hva de skal gjøre, og hvordan de skal leve livet, og så videre. Men jeg tror at Gud vil at hver enkelt av oss skal være koblet direkte til han, ikke til pastorer eller til ledere som bruker styringsmekanismer og kontrollerer mennesker for å liksom bli store i seg selv. Nei, han vil at hvert enkelt barn, Guds barn, skal ha den hellige ånd, høre hans røst og gjøre hans vilje. Amen. Det så viktig. Men i hvert fall så kjente jeg at det kom en kraft over meg, og jeg ble redd. Var på natta dette der, og da sier jeg at hvis dette fra djevelen, så har ikke du noe rett på meg, for jeg renset ren i lammets blod. Jeg hadde ikke lest om lammets blod. Jeg skjønte jo hva Jesu Kristi blod var, men at det også omtales som det lyteløse lammet og lammets blod, det hadde jeg ikke lest. Men det kom opp i min indre, det var den hellige ånd som dro fram det. Og så sier jeg at du har ikke noe rett på meg, for jeg renset ren i lammets blod. Så kom en annen kraft inn i meg, og så ble jeg rykket opp. Legen mitt lå i senga, men jeg ble rykket opp. Og da kom tanken, jeg kan ikke si at Herren sa, men da kom tanken at denne kraften skal du kjenne den dagen som jeg kommer og henter deg på skyen. Amen. Og jeg jobbet jo da i, jeg drev å designe merker og sånne ting, grafisk formgiver i reklamesammenheng. Og jeg satt også og jobbet da med et sånt et symbol, og så plutselig så jeg bare at klokka sto på 11:55 den gangen. Det var vel tilbake i 79, jeg ble frelst i 78, dette kan jo ha vært i 79, at jeg så klokka sto på 11:55. Så det var jo liksom sånn, så sier jeg til han som jeg skulle lave dette merket for da, det var faktisk han og alle. Jeg hadde kommet i kontakt med han, og han drev jo da med et ministry den gangen. Og jeg sa det at du skal ikke ha noe religiøs symbol, du skal ha en urskive som står på 11:55, for Jesus kommer snart tilbake. Nei, det skal jeg ikke si. Nei vel. Men jeg hadde sett at klokka stod på 11:55. Og så var det jo noe som heter Full Gospel Businessmen på den tiden der, som jeg fortalte dette her til en av dem. Og den ba til Gud, den var liksom ikke sånn at den bare feider unna, den ba til Gud og sa, Herre, dette noe fra deg? Og det fikk de, at det var noe fra dem, og de skulle arrangere et seminar som de skulle kalle Aksjon 11:55. Og de fikk den gangen gamle Sverre Kolmo fra Pinsevennene, Lilian Nordli fra Baptistene, og Ole Bjørn Ole Bjørn, eller, ja, det samme, han var fra Lutherske Frikirka. Altså, vitsen var at de kunne sette sammen dette panelet fra alle de forskjellige menighetene. Og det var jo de som mente at, nei, dette her ville ikke Sverre Kolmo være med på.
Men jeg husker jeg var med hjem brødrene fra Fredrikstad som sto for dette her da, i full gospel. De hadde vært i bønn og faste, og jeg ble med til Drammen og besøkte gamle Sverre. Og da han hørte dette her, sa han, ja, jeg kommer sammen. Og det var et veldig spesielt seminar. Jeg var jo ny på veien, så jeg skulle ikke undervise, men jeg skulle bare vitne om hva jeg hadde sett og hørt. Ja. Og da jeg hadde vitnet om det, hva jeg hadde sett og hørt, så kom det en svær mannsperson som kom med et budskap. Det slo i veggene, altså. Om det var tunger og tydninger, eller bare tydningen kom direkte, det skal jeg ikke si. Men i hvert fall, det var så voldsomt, og det gikk på at dette er meg, sier Herren, som har samlet dere, for jeg vil at dere skal vite, jeg kommer meget snart tilbake. Og så plutselig, så var gubben borte. Så hvem han var, ingen visste hvor han kom fra, hvem han var, og så videre. Men det var sånn at alle kjente en Guds nærhet rundt det budskapet. Så vi kan jo tenke på at det kan ha vært en engel som dukket opp der. Takk og lov og pris. Amen. Nei, så dette er det her at da jeg leser her om at jeg har imot at du har forlatt din første kjærlighet, det taler til meg. Da jeg står her og preker og deler ord med dere, dette snakker jeg like mye til meg selv. For jeg er livende redd for, på en positiv måte, at jeg skal ha tatt imot budskap om Jesus, og at jeg skal ha blitt sløv underveis. For jeg har ansvar for den brannen som kom med en gang i mitt hjerte, den er jeg ansvarlig for skal holdes levende. Jeg kan ikke skylde på andre for det. Jeg kan møte på mennesker som kanskje er ubehagelige mot meg og så videre, og det kan du gjøre også. Vi går gjennom livet og opplever urettferdighet og så videre, men du skjønner, Herren er større enn det. Han sier at velsign de som forfølger deg, be for dine fiender. Gjør vel imot de som hater deg. Altså, vi har fått oppskriften på hvordan vi under alle forhold skal leve et tett og nært liv med Jesus. Takk og lov og pris. Amen. Og han sier i kapittel 3 i åpenbaringen, i det første verset der, og skriv til englen for menigheten i Sardes, dette sier han som har de sju Guds ånder og de sju stjerner, jeg vet om dine gjerninger, at du har navnet, at du lever, men at du er død. Ikke sant? Åndelig død. Det kan se ut som i en forsamling for eksempel, at det, ja, alle kanskje er med til synlaten og så videre. Men altså, Herren vet, noen kan være åndelig døde. Og den dagen som Herren kommer, så kommer de ikke med i opprykkelsen som vi venter på. Så dette er det her, dette minner vi oss om, venner, ikke for å komme noen pekefingre og snakke loviskhet på noen måter. Dette er livets realiteter, det er åndens realiteter, det er ordet som sier disse tingene, og vi gjør klokt i å lese hva som skrevet står der, og ta det til etterretning, så du og jeg, som har tatt imot Jesus bare av nåde, at vi også når fram til frelsen, som er i himmelen den dagen som han sier, velkommen hjem, du trofaste tjener. Halleluja. Da er vi endelig frelst. Nå er vi frelst ved tro. Halleluja. Og så er det da også en prosess under denne vandringen som vi kommer inn på litt etterpå. Og så har vi da i 3:16, men der står det det, men fordi du er lunken, og ja, vi får ta litt for sammenhengens skyld da, fra vers 14, og skriv til englen for menigheten i Laodikea, dette sier han som er amen, det trofast og sannferdig vitne opphavet til Guds skapeverk. Jeg vet om dine gjerninger, at du hverken er kald eller varm. Det hadde vært godt om du var kald eller varm, men fordi du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn, fordi du sier jeg er rik, og har overflod, og har ingen nød, og du vet ikke at du er ussel og ynkelig og fattig og blind og naken. Råder jeg deg at du kjøper av meg gull, lutret til ild, for at du kan bli rik, og hvite klær, for at du kan være ikledd dem, og din nakenhetsskam ikke skal bli stilt til skue og øynesalvet og salve dine øyne med, for at du kan se alle dem som jeg elsker, dem refser og tukter jeg, derfor ta det alvorlig og omvend deg. Altså, dette er til menigheten i Laodikea, det er den siste menigheten, og det kan vel sammenlignes kanskje med endetidsmenigheten.
Og la IKEA bety at der hvor menneskene bestemmer. Og det skjønner vi jo mer og mer, hvis vi ser for eksempel den norske kirke, hva den står for i dag, og hva man slipper til av ugudelighet. Og man tolker og tolker og vrir og vrenger på ordet. Det som står så enkelt og greit her, det blir jo forvrengt. Og så vil man altså forsvare for eksempel å vie likekjønnede, som Bibelen snakker om at det er en vederstyggelighet. Det går jo ikke an å komme til en slik konklusjon hvis man var trofast mot ordet, ordet av Jesus, trofast mot Jesus. Det går ikke an det. Så dette her med å være lunken, altså Gido var kald eller varm, altså du kan si at hvis du ikke har blitt eksponert for budskapet, så kan du være kald. Du vet ikke hva det dreier seg om, men du er ikke varm heller. Det brenner ikke. Men du er lunken, det er noe sånn litt som ligger imellom. De som liker kaffe da, og liksom drikker lunken kaffe, det er liksom ikke noe særlig stas, den skal være varm. Og spiser du noe mat, og det er lunken, det er liksom ikke noe særlig greie på det. Vi skjønner hele den betydningen av det lunkene, det skal Herren spy ut av sin munn. Han hater altså, med andre ord. Yes. Hold bare fast på det dere har, inntil jeg kommer, står det i et vers her sånn. Ja, jeg husker ikke akkurat hvor det stod, men jeg synes det var ganske talende at hold bare fast på det dere har, inntil jeg kommer, sier Herren. Takk og lov. Amen. Det står i 2.25, det. Ja, det er riktig. Takk skal du ha. 2.25. Hold bare fast på det dere har, inntil jeg kommer. Amen. Det er sånn det er å ha en kone, vet du, som er sendt deg fra Herren. Halleluja, i stedet for trøbbel og bråk, vet du. Åpenbaringen. 2.5. 2.25. Så, halleluja, en kvinne gitt mannen til en hjelper. Hun kommer til unnsetning og hjelp, vet du, ikke sant, Frank? Hva skulle vi gjort uten våre hjelpere? Takk og lov, halleluja. Yes. Men vi skal snakke litt mer om dette her med selve frelsen. For vi slå opp i 1. Timoteus brev, kapittel 4 og fra vers 1. Skal vi se, det var Timoteus, nei, 4, 1. Timoteus 4:16 skulle vi ha først. 4:16, ja. Der står det, gi akt på deg selv og på læreren. Bli ved med dette, for når du det gjør, skal du frelse både deg selv og dem som hører deg. Så det betyr at da vi har kommet inn og tatt imot frelsen bare av nåde, så er det viktig hvordan vi forvalter denne gaven. At vi ikke er likegyldige, at vi blir kalde, at vi blir sløve, at vi blir lunkende i vår iver med Herren, men at vi brenner for Guds rike og hans rettferdighet. Amen. Så derfor så står det altså her, gi akt på deg selv og på læreren, bli ved med dette, for når du gjør det, skal du frelse både deg selv og dem som hører deg. Det betyr at det er en pågående frelse. Vi arbeider på vår frelse med frykt og beven, står det. I Filippebrevet tror jeg det står. Ja, amen. Så det er liksom ikke bare sånn at kom til Jesus og så alle sorger slukket. Det er ikke sånn. I Timoteusbrevet så står det også om de som har litt skibbrudd på troen. Så dette er det her som vi er inne på nå, mener, da vi har tatt imot den dyrebare skatten og den gaven med frelsen i Kristus Jesus. Det kostet han livet det. Han var villig til å gi seg selv på korsets tre og utånde der. Han hadde ikke gjort noe feil. Han behøvde ikke ha gjort det. Men på grunn av deg og meg og alle mennesker som bare lå i synd, så var det den eneste muligheten for Gud til å akseptere et stedfortredende offer. Og det var Jesu Kristi offerverk på Golgata.
Så vi må se allting i at dette ikke noe lettvinte greie. Selv om vi mennesker kan i møtesammenhengen og si liksom, ta imot Jesus og be etter meg og så videre og så videre. Jeg sier ikke at det ikke kan skje en gjenfødelse. Vi leste her om at det er Guds ord og gjenfødelsen av Guds ord som skaper den store forandringen i vårt hjerte og i våre liv. Amen. Og så står det også da i 2.15 i 1. Timoteus 2.15 ja, for sammenhengens skyld altså kan vi si da at det er Adam og Eva som blir omtalt her, og vers 14, og Adam ble ikke dåret, men kvinnen ble dåret og falt i overtredelse, men hun, altså kvinnen, skal bli frelst gjennom sin barnefødsel, så sant de holder ved i tro og kjærlighet og helliggjørelse med sømmelighet. Da kan vi se at helliggjørelsen hører med i den pågående frelsesprosessen til vi er hjemme i himmelen. Det er ikke sånn at det er bare for de utvalgte som skal gå gjennom en helliggjørelsesprosess. Nei, uten helliggjørelse skal ingen se Herren, står det. I Hebreerbrevet 12, vers 6, der det står. Så dette her bekrefter også dette som vi har lest nå, at det er altså en helliggjørelsesprosess som vi må igjennom. Hvis vi da går inn i Titus brev, det er liksom noe av, skal slutte av et annet sted, men i Titus sin brev, nå har det vært en overdrivelse, hvis du spør meg, om Guds nåde. Altså, vi er enige om det at uten at vi tar imot nåden, så har vi ikke muligheten å komme inn i Guds rike. Ingen har gjort seg fortjent, og ikke er det lagt på det planet. Det er en gave, det er av Guds nåde. Av nåde er vi frelst ved tro, ikke sant? Men her så erfarer vi også at det er enkelte miljøer som presenterer nåde som ikke er bibelsk. Og hvordan skal vi da forholde oss til det? Vi får lese det som skrevet står, og så må vi holde oss til det, og ikke la oss forbløffe eller forføre, kall det hva du vil, til å leve et liv som Herren ikke har behag i. Vers 11 i Titus brev 2, 11 og 12. For Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. Det er vi helt enige om. Vers 12. Den opptukter oss til å fornekte ugudelighet og de verslige lyster. Altså, den opptukter oss til å fornekte ugudelighet og de verslige lyster. Altså, det er to ting vi må stå imot. Og jeg likte det gamle ritualet som kjerka hadde. Jeg står imot djevelen og alt hans vesen. Det synes jeg var, det er bibelsk, faktisk. De har brokker av ting som vi kan ta med oss. Til å leve sederlig og rettferdig og gudfryktig i den verden som nå er. Ikke sant? Vi står imot de tingene som vi vet kommer fra fienden, og så åpner vi oss for de tingene som vi vet kommer fra Herren. Nemlig til å leve sederlig og rettferdig og gudfryktig i den verden som nå er. Det er ikke den dagen der hjemme. Selvfølgelig, da blir alt helt annerledes. Nei, det er her vi snakker om nå. I denne verden så skal vi leve et slikt liv. Så vil jeg slutte med et ord fra Tessalonikerbrevet, for det er jo et brev som da også omhandler endens tid og hvordan ting skal være. Og det er der i kapittel 4 fra vers 1 som jeg tenkte vi skulle lese litt i rand, og noen vers der. For øvrig, altså brødre, ber og formaner vi dere i Herren Jesus, liksom dere har lært av oss hvordan dere bør vandre og være til behag for Gud, slik dere også vandrer, så må dere gjøre enda større fremgang i dette. Jeg synes Paulus er ganske både frimodig og forlangende til menigheten til Thessalonika. Han sier at dere er ganske ålreit, men dere må gjøre større fremskritt. Altså, vi må arbeide på vår frelse med frykt og beven, som vi snakket om. Det går ikke av seg selv. Vers? Det var fra kapittel 4 og fra vers 1, i 1. Thessalonikerbrevet. Ja.
Dere kjenner jo de påbud vi ga dere ved Herren Jesus, for dette er Guds vilje, deres helliggjørelse, hold dere borte fra hor og så videre. Altså, Herrens vilje er vår helliggjørelse. Hver av dere må vite og vinne sin egen ektefelle i hellighet og ære, ikke lidenskapelig begjær, slik som hedningene, de som ikke kjenner Gud. Ingen må bedra eller utnytte sin bror i det han har med ham å gjøre, for Herren er hevner og alt slikt. Dette har vi også før sagt dere og vitnet for dere. For Gud kalte oss ikke til urenhet, men til helliggjørelse. Derfor den som forakter dette, han forakter ikke et menneske, men Gud som gir sin hellige ånd i dere. Altså, nå er det jeg som står her og leser dette. Det kunne vært en hvilken som en slags annen som står og leser Guds ord. Og så kunne jo vært at en satt der og tenkte på at han dere der, han er vel streng. Så han dere der vil vi ikke høre på. Nei, men så lenge du leser Guds ord, så er det Gud som taler gjennom vedkommende. Så det er ikke et menneske vi går imot, men vi går imot Guds forordning. Hvis ikke vi vil ta imot disse tingene her sånn. Dette sier jo jeg da, fordi at jeg, i likhet med meg selv, ønsker å nå fram til målet. Jeg vil at du og dere skal nå fram til målet. At ikke dere skal rote dere bort på veien og stå tilbake når han kommer for å hente oss. Det er motivet for å ta fram disse tingene. For å få fram de bibelske sannhetene om frelsen. Den pågående frelsen som er i denne perioden fra vi har tatt imot og til han henter oss hjem, enten med naturlig død eller han kom på skyen for å hente oss og rykker oss opp. Ja. Men om broderkjærligheten er det ikke nødvendig å skrive til dere. Dere er jo selv lært av Gud til å elske hverandre. Det synes jeg er veldig positivt. For vi vet at det ene budet som vi har nå, det er kjærlighetsbudet. Han sier jo i Johannes 13:34 at for sånn som jeg elsket dere, så dere elsker hverandre. Og på det skal folk se om dere har innbudet kjærlighet, at dere er mine disipler, om dere elsker hverandre, ikke sant? Takk og lov. Så vi kommer aldri utenom kjærlighetsbudet. Tibudsloven, den fikk en avslutning, fordi at det var ikke noe feil med loven, men det var de som skulle holde loven, det var noe feil med. Og loven hadde ikke noe kraft i seg selv, men nåden har en kraft i seg da vi har tatt imot han. Da vi vil, så vil Gud hjelpe oss igjennom alle livets utfordringer og vanskeligheter. Takk for lov og pris. Og da kommer han inn på dette med kjærligheten altså, og neste verset, dere viser da også denne kjærlighet mot alle brødrene i hele Makedonia, likevel formaner vi dere brødre til å bli enda mer rike dette. Så her er ingen sovepute som blir utlevert, men vi må jobbe med disse tingene her. For vi har også vår menneskelige natur. Og da vi møter urimeligheter, vanskeligheter fra mennesker av ulikt slag. Jeg kan snakke utifra mitt 40-årige vandring med Herren nå. Noen ganger så blir du sinnet på folk, vet du. Fordi at du synes at du opplever urimeligheter. Det er liksom ikke samsvar med hvordan du har oppført det. Du prøver en snill og hyggelig kar, og så blir du misforstått. Og så får du bare så hatten passer. Og hvordan takler du og jeg det? Det er jo der det avgjør. Da kan jeg se på meg selv, Per, hvor langt i helliggjørelsesprosessen har du kommet ut? Det er liksom... Da vet jeg at jeg har enda litt å gå på der. Halleluja. Så Herre, må du se nåde til meg. Sett deres ære i å leve i stillhet og ta vare på deres egne ting og arbeide med deres hender slik som vi bød dere, så dere kan omgå sømmelig med dem som er utenfor og ikke trenge hjelp fra noen. Jeg tenker også på for eksempel for naboene. Vi ber for naboene våre, gjør vi ikke det? Vi vil at alle skal komme til sannhetserkjennelse og bli frelst. Og hvis naboen din opplever, vet du, at du er en drittsekk i det naturlige, så er det ikke så godt å tilnærme seg, liksom å begynne å vitne for han og fortelle om Jesus, ikke sant? Men han vil ikke ha det. Så du og jeg, vi sitter i glasshus. Vi eksponerer jo vårt eget liv i nabolaget vårt. Og derfor er det så viktig hvordan vi lever. Så ikke vi somler bort den muligheten så naboen kan bli frelst.
Men vi vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dem som er sovnet inn, for at dere ikke skal sørge som de andre, de som ikke har håp. For som sagt, vi tror at Jesus døde og oppstod, så skal Gud ved Jesus også føre dem som er sovnet inn, sammen med ham. For dette sier vi dere med et ord av Herren. Vi som lever og blir tilbake inntil Herren kommer, skal alldeles ikke komme i forveien for dem som er sovnet inn. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop, med overengels røst og med Guds basun, og de døde i Kristus skal først oppstå. Deretter skal vi som lever, som nå er på Vikersund i kveld, det står ikke da, som er blitt tilbake sammen med dem, rykkes opp i skyer, opp i luften for å møte Herren, og så skal vi for alltid være sammen med Herren. Trøst da hverandre med disse ord. Da vi treffer på mennesker som har vokst opp i en kristen sammenheng, så er det enkelte som ynder å fortelle om endetidsforkynnelse som har skadet dem for livet. Jeg kan ikke gå god for alt det som er sagt i den sammenhengen, for det at de sier at de ble så skremt av det, men det at Jesus skal komme tilbake og hente oss, jeg mener, hva er det som tenner håp i oss? Dette stedet her er jo ikke det endelige stedet for oss, det skjønner vi jo. Av og til så kjenner vi at vi er fremmede i denne verden. Vi lengter et vårt fedreland som er der hjemme, i himmelen, der hvor Jesus er. Der hvor alle de hellige som har levd, som er rykket, som har gått veien om døden og er hjemme der, det er dem vi lengter å møtes. Halleluja. Det er ikke liksom å fortsatt skulle leve her på denne jorda. Den blir ikke noe bedre, den blir bare verre. Det forteller Bibelen. Men han vil altså at vi skal være motsatsen til verden. Den som vil være verdens venn, blir Guds fiende. Sånn er det. Så vi skal ikke være dumme, vi skal ikke være uforstandige, vi skal omgås mennesker på en god måte, men vi skjønner at vi kommer aldri til å bli akseptert av verden. Da du og jeg skal holde fram det som har med Kristus å gjøre, så vil vi alltid være et lite kløpulver. Jeg så jo da jeg hadde blitt frelst, og jeg vitnet for familien og venner og sånt noe, så pleide vi pleide også å dra på påsketur sammen med en kamerat av meg i Boste. Og han hørte jeg hadde blitt frelst, og der var jo flaskefôr som vi hadde med i påsken. Det var jo sånn det var den gangen, Frank. Ja, det var det. Jeg må si, vi er glad vi er frelst. Ja, amen. Amen. Da ble vi frelst fra det også. Takk og lov. Vi fortsatte liksom ikke med det sånn i smug. Nei, vi ble løst. Amen. Takk og lov. Men da så sier han at jeg vil ikke dra på fjellet med deg, jeg. Fordi at jeg da så han på at jeg kom til å være en sånn åndelig politimann som kom til å se på han og hvor mange drinker han tømte. For at jeg behøvde ikke å ta noe for det at jeg hadde fått noe som var sterkere. Halleluja. Så, men jeg har sine konsekvenser. Amen. Så må Herren hjelpe oss til at vi fortsetter den vandringen som vi er på, venner. Sånn at vi trygt og godt kan den dagen når jordlivet er over, enten om vi går om graven, eller om vi blir hentet på skyen, det skulle ikke forundre meg at vi er den generasjonen som kommer til å bli hentet på skyen, det skulle ikke forundre meg et øyeblikk. Men jeg synes å se så mange signaler nå. Jeg hørte på en som forkynte om Esekiel 38-39, om dette med Gog, vet du, og Gog-krigen. Men som han sier at ja, Iran er der, altså Persia da, som det ble kalt i gamle dager, det er jo omtalt, og Irak, og Tyrkia, og alle de landene i området der, de er jo omtalt. Men det er USA er ikke omtalt, men nå er USA nede i området, så de må ut av området. Så han sa det at det kan ikke bli noen Gog-krig enda, for at Israel skal stå helt alene. Og det synes jeg var litt ettertanke. Og så sier han også noe som har med, for det står det at Herren skal legge kroker i kjeven på Gog, som han mener da er Russland, og trekke ham ned mot det hellige land.
Altså det skal skje en begivenhet som gjør at Russland må rykke ned og gå imot Israel. Det kan vi lese ut ifra det som står i Gog. Og hva er det? For uten at jødene er jo skikkelig dyktige. De er en liten nasjon, men det er jo ingen som har mer Nobelprisvinnere enn Israel, som sitter jo på veldig mye teknologi. Men nå sitter de også på store naturressurser. Ute i havet så har de altså funnet enorme gassforekomster og oljeforekomster. Og det sies at de har begynt å handle med Europa allerede og tilby dem gass og olje til markedets gunstigste priser. Og da vi vet at Russland leverer olje og gass til Europa til høye priser, så kan det være, jeg sier ikke at det er sånn, men det kan være en anledning til at det blir den kroken som blir lagt i kjeven til Gog og blir, gjør at han blir trukket ned mot det hellige land for å ta dette greiene. For vi vet at alt som har med økonomi å gjøre, det utløser konflikter. For det er en grådighet, vet du, i verden som er helt uten sidestykke. Ja. Ja, Herre, så må du hjelpe oss fortsatt til at vi kan arbeide på vår frelse med frykt og beven, Herre. Du som begynte den gode gjerningen med oss, Herre, vi vil så gjerne at du skal fullføre den. Så jeg ber for hver eneste en som er under dette taket i kveld, at vi tar dette på alvor, det vi har prøvd å dele nå fra skriften din, Herre, at ikke vi tar det likegyldig, men at vi virkelig går inn for deg, søker deg og din nærhet, og hører din stemme og gjør din vilje denne siste tiden, Herre. For tiden heretter tror vi er meget kort. Se nåde til din menighet, Herre, din blodkjøpte brud, og hjelp oss, Herre, til å vandre tett og nær til deg. Det ber vi om i Jesu navn. Og folket sa, Amen. God bless you.